We're here to listen to my dad tell the story of Teddy of Egan. Somebody at the church asked him to come, and he's going to do it. So we're looking forward to him. It's an epic tale. It goes back to 1807, during the Napoleonic Wars. Norway was aligned with Denmark. And therefore, they were against the British. And this story has a lot of that to tell. So, are you nervous? It's so funny no. to see you. Are you nervous? No. I know. I'm ready to go. Oh, no. Yeah, it's crazy. No. What do you think, Matthias? Pressure on? Yeah, high pressure. Hopefully you don't mess up. You're like nervous. And so I'm here to set the context a little bit about how this man here, my dad, Olaf Lokso, is sitting here now before you. So he's born in northern Norway in 1930, so he's 94 now. Looking good still, Dad. And back in the day, back in the old country, as he always said, no electricity and no internet or TV or radio. So people told stories and sang, and his mother, my dear grandmother, she would recite this poem to him in the evenings. Sometimes before the kids go to bed, they would hear the poem. So he heard it, he remembers from 5 years old and on. Wow. And he remembers sometimes she would even cry when she recited the poem. So he knew it was had some real emotion and she connected with the story. So when he was a teenager, he had the whole thing memorized. And I think that's probably close to 80 years ago. And I don't know when the last time he recited it, but when we started to practice a little bit, it just comes right on out, no problem. So thank you, Dad, for still having your memory sharp. And he thought it was important for all of those of you who don't know Norwegian to have a little context of the story. So this is, I'll just read this, so hopefully it won't be too boring for you all, but among Ibsen's writings, the poem Teddy of Egan is a masterpiece and extremely well-written and picturesque. The story and setting is the area around Grimstad under the Napoleonic Wars. And I know my friend Benke is in southern Norway where she's from. And under the Napoleonic Wars in the years 1807 to 1814, England started a blockade of Norway's southern coast because Denmark and Norway had agreed with Napoleon's France and Russia to close its ports against English commerce. I'm looking at my dad because he likes history and wants to make sure I have this correct here. Yeah. The poem Teddy of Egan describes a dramatic saga of the pilot, Teddy, who tried to run through the English blockade. In a small rowboat, he made a desperate attempt to smuggle food, especially grain, from Denmark back to his starving family. He was captured and put in prison in England. After the Napoleonic War was over in 1814, he was released and found that his family had died of hunger. Some years later, as a pilot at the coast outside of Grimstad, he rescued an English lord and his wife and little daughter. It turned out that the lord was the commander of the ship that had captured him. And Telia now was in a position to revenge his own wife and little daughter. The poem Teddy of Egan was probably written in 1861, many years after Henrik Ibsen left Grimstad, and the poem was published in 1862. And he said that there were many persons like Teddy of Egan at the coast, and probably pointed out that Teddy of Egan, first of all, is a poem and not a biography. And the other thing my dad wanted me to tell was that after the Napoleonic War, there was the Treaty of Kiel, and Norway was robbed, stripped of Greenland and Iceland
and the Faroe Islands, right? The Faroe Islands. Yes. And even though Napoleon won the war, Norway lost their territories and then also was given to Sweden. So to Denmark. To Denmark. So, all right, so I'm going to turn it over to my dad. And Ellen is here, our niece from Norway. She's the backup in case there's a few words that are missing here and there. So she's got her paper, she's following along. Our Norwegian export in the group. Där bodde en underlig gråsprängt en på den yttersta nökna ö. Han gjorde för sent ett människa men då varken på land eller sjö. Men stundom gnistret hans øyne stygt, når det brøt over bål og skjær. Da mente folk at han var forrykt, og da var det få som uten frykt kom Terjeviken nær. Siden jeg så ham en enkel gang, han lå ved brygga med fisk. Hans hår var kvitt, men han lo og sang og var som en ungdom frisk. Til pikene hadde han kjent som i ord, han spøkte med byens børn. Han svingtes i vesten og sprang ombord. Så heiste han fokken, og hjem han for i solskym, den gamle ørn. Nu skal jeg fortelle hva jeg har hørt om Terje fra først til sist. Og skulle det stundom falle litt tørt, så er det dog sant og visst. Jeg har det ei fra hans egen munn, men fra hans nærmeste krets. Fra den som satt hos han i hans siste stund, og lukket hans øye i fredens blunn, da han døde høyt oppe i ditt fress. Han var i sin ungdom en vild krabat, kom tidlig fra far og mor. Han hadde alt drevet mange dravat som yngste jungel og mor. Siden han rømte i Amsterdam, han lengtes nok hjem til slutt. Han kom i foreningen Kapten Pram, men hjemme var der ingen som kjente ham, der han reiste som liten gutt. Nå var han vokset seg smukk og stor, han var derfor en velklært knekt, men døde var både far og mor og fattens hans hele slekt. Da styrte Terje en dag eller to, så rystet han sorgen av. Han fant deg på landjorden under seg ro. Da var det bedre å bygge og bo på det store bølgende hav. Et år derefter ble Terje gift. Ja, hadde kompis på en hast. Folk mente han angret på denne bedrift som bandt på et sett han fast. Så levde han under sitt eget tak en vinter i sus og dus. Men rutene skinte som klareste dag, med små gardiner og blomster bak, i det lille, rødmalte hus. Det sagdes at Terje sin med til alvor fra denne stund. Han trellet og slet og ble aldri tett. Nei, det var litt feil der. Da isen løsnet fall inn først, en tid derefter med Terjegift, det kom nok på en hast. Ja. Formet han en avlet på denne bedrift som vann på og sette han fast. Så levde han under sitt eget tak en vinter i sus og dus, mens rutene skintet som klarer seg dag med små gardiner og rom tilbake i det lille rødmalte hus. Når isen løsnet fra Lindbergs bød og Terje med bryggen på reis. Om høsten, da grågåsa kom mot sør, han møtte dem underveis. Det falt som en vekt fra matrosens bryst. Han kjente seg sterk og ung. Han kom fra solskinnet lysende kyst. Atter og verden liv og lys, men for bauen en vinter tung. De ankret, og kameratene gikk til landlov i sus og dus. Han sendte dem enda et lengselt blikk da han sto ved sitt lille hus. Han glattet inn bak de hvite gardin.
Der står han i stuen to. Hans kone satt stille og hespet lin, mens i vuggen lå frisk og rød og fin, en liten pike og lo. Det sagdes at Terje sin med ett fikk alvor for denne stund. Han trellet og slet og ble aldri trøtt av å vugge sitt barn i blunn. Om søndagskvelden når dansen svang litt fra den nærmeste krets, sine gladeste viser han hjemme sang, mens lille Anna lå på hans fang og drog i hans brune hår. Så lakket og levde mot krigens år i 1809. Ennå går sammen om de trengselskår som folk da stettes i. Engelske krysserne stengte hver hånd. I landet var misvekst og nød. De fattige sultet, de rike det sand. To kraftige armer var ingen til gavn, for ved døren sto sått og død. Da sturte Terje en dag eller to, så rystet han sorgen av. Han fant ei på landjorden under seg ro. Nei, det var det bedre å bygge og bo på det store bølgende hav. Der vester har enda hans gjerning liv i sagnet om jerveste dåd. Når vinden kulet litt mindre stiv, Terje rodde for barn og viv over havet i åpen båt. Den minste kjekte som var å få ble valgt til hans skagens fart. Seil og mask lot han hjemme stå, slik tyktes han best bevart. Så ga han seg lykken til vold og tok til årene fatt. Til Flatstrand kom han i god behold og hentet sin dyre last. Gud vet hans føring var ikke stor. 3 tønner bygg, det var alt. Men Terje han kom fra en fattig jord. Nå hadde han livets frelse ombord. Det var hustru og barn det gjaldt. 3 netter og dager til Toften bandt den sterke, rolige mann. Den neste morgen da solen rant, han skynte en tåket trann. Det var ikke flyktende skyer han så. Det var fjell med tinder og skar. Og høgt over alle åsene lå, immende salen bred og blå. Da kjentes han hvor han var. Nær hjemme var han en stakket tid. Han holder vel ennå ut. Han hjertet seg løftet i håp og liv. Han var nær ved en bønn til Gud. Da var det som ordene frøs på hans munn. Han stirret. Han tok ikke feil. Gjennom skodden som lettet i samme stund. Han så en korvett i hestenes sund. Som duvet forbakkede seil. Nær hjemme var han en stakket tid. Han holder vel ennå ut. Han skjertet seg løftet i håp og lid. Han var nær ved en bønn til Gud. Da var det som ordene frøs på hans munn. Han stirret. Han tok ikke feil. Gjennom skodden som lettet i samme stund. Han så en korvett i hestenes sund som duvet forbakkede seil. Nær hjemme var han en stakket tid. Han holder den enda ut. Han kjærte sin løfter i håp og liv. Han var nær med en bønn til Gud. Da var det som ordene frøs på hans munn. Han stirret. Han tok ikke feil. Gjennom skodden som lette til samme stund han så en korvett. I hestenes sund, som buvet forbakkede seg. Båten var røvet. Det lød signal. Det nærmeste løp var lukt. Men solgangsvinden blafrede smal. Mot vester gikk Terjes flukt. Da fyrte de jollen fra rælingens kant. Han hørte matrosene sang. Med føttene spent mot skjekten spann.
Han har rodde så sjøen fosset og brann, og blodet av neglene sprang. Gjæslingene kalles det blinde fjær, litt døsten for Homburgs sønn. Der bryter det stygt i Pålands vær, under Tofots vann er bunn. Der sprøyter det kvitt, der glitter det gult, sen stilles det havblikks dag. Men går en dønning aldri så hult, innenfor er det som tider smult med brekkede bølgedrag. Digen her i vikens hjerte for, ligger pil gjennom brått og brann. Men bak etter han i kjølens bord, kom jollen med 15 mann. Da var det han skrek til sin Gud, i den ytterste nød. Innerst der inne på strandens brus, sitter min kone i det fattige hus, og venter med barnet på brød. Da høyre skrek tog i 15 enn han, som en yngre som gikk der. Lykken er med den engelske mann som på rov mellom Norges gjær. Da Terje tørnet på båens topp, skuret jollen også på grunn. Fra forstanden bød offiseren stopp. Han hevet sin åre med bladet opp, og hugg den i våtens bunn. Spant og planker i hugget brast. Sjøen stod inn som en foss. På 2 fot vann sank den dyre last. Dog sank ikke Terjes tross. Han slo seg gjennom de vevrede menn og sprang over æsingen ut. Han dukket og svømte og dukket igjen. Men jollen kom los, hvor han vendte seg hen, klang sabler og rifleskudd. De fisket han opp og ført han ombord. Korvetten ga seierslag salutt. Atter på hytten stolt og stor, stod sjefen en 18-års gutt. Hans første batalje gjaldt Terjes båt. Til kneiste han nu så kjekt. Men Terje visste ei annen råd. Den sterke mann lå i bønn og gråt i kne. På korvettens stekk. Han kjøpte med tåre, de solgte hans liv. De ågret hans spott for bønn. Det kulet fra vester til havs med il for Eilands seirende sønn. Da taute i viken. Nå er det gjort. Nå tok han sin sorg for seg selv. Men de som han fanget fant svært hvor fort det noe var liksom været bort fra hans skyggere venn. Han satt i prisonen i mange, mange år. Det sies i fulle 5. Hans nakke seg bøyde og grått ble hans hår ved tankene om hans hjem. Noe han var på, men gav ei beskjed. Det var som hans eneste skatt. Så kom 1814 med fred. De norske fanger og Terje med førtes hjem på en svensk fregat. Hjemme ved bryggen han steg i land, med kongen på tent som los. Men folken kjente den gråsprengte mann, der reiste som omatros. Hans hus var en fremmed, hvor det ble av de 2 han der inne er for. Når mannen forlot dem og ingen han ga, så fikk de til slutt en felles grav av kommunen i fattig folks jord. Årene gikk og han svøpte sin dolt som dos på den ytterste ø. Han gjorde hvis ikke et menneske ondt, hverken på land eller sjø. En stund om gnistret hans egne styrk, når det brød over bål og skjær. Da mente folk at han var forrykt, og da var det få som uten frykt kom Terje viken nær.
En månedskinskväll. Det var noe, jeg nå just got to the bottom. Just gonna have a little break. No, this is the first part. Og så kommer det new part when he came out of prison and went back. And this is very interesting story. He wants some water? Yeah. Huh? Water? Water, yeah. Yeah. Thank you. Årene gikk, og han brøkte sin dunt som los på den ytterste øen. Han gjorde besint et menneske ondt, hverken på land eller sjø. Men stundom gnistret hans egne stygt, og det brøt over bord og skjær. Da mente folk at han var forrykt, og da var det få som uten frykt kom Terjeviken nær. En månedskinnskveld, med et pålandsvind, kom det liv i losenes flokk. En engelsk jakt frem mot kysten inn, med revet storsøy og fokk. Fra forstanden heiste det røde flagg, et nødskrik forut nord. Litt innover gikk den en båt over stag. Den vant seg mot uværet slag for slag, og jollen stod taus om bord. Han kjente så om den gråsprengte mann, like en kjempe i rattet han grep. Jakten lystret og stod etter fra land, og jollen slang etter på slep. Lordy my lady, med barn i arm, kom akten og tok til sin hatt. Jeg gjør deg så rik som du er arm, hvis frelse du bærer oss av brenningens larm. Men losen slapp ror og ratt. Han vittet om kynne, det lomas munn, laget smil der om tider får fatt. Innover bare og høpp på grunn stod lordens prekte i jakt. Den svikter kommando i båten ned, min lord og min lady med meg. Den slår seg i splinter, jeg vet ikke. Innover deg i den trygge led, mitt kjørtspor vil vise jeg meg. Morilden brente, der skjerten fløy mot land med sin dyre last. Atter stod losen sterk og høy, hans øyne var vilt og kvast. Han skåttet til le mot gjæstlingens topp, til lovart mot hestenes sunn. Da slapp han ror og stak for en stropp. Han hevet sin åre med bladet opp, og hugg den i båtens bunn. Innstod sjøen med skumvitt sprøyt. Det raste på lappet og vraket en strid. Mens moderen løfte sin datter høyt på armen av redsel kvit. Anna, mitt barn! Hun skrek i sin ved. Da bevet den gråsprengte mann. Han fattet i skjøtet, ved roret i le, og båten var fast som en fugl og se der han for gjennom brått og brann. De tørnet, de sank, men havet var smult der innenfor brenningens krets. Innenfor rak seg en lang rull skjult, der sto de i vann til knets. Da ropte lorden, kjenn på hans rygg, den svikter, det er ingen flur. Men losen smilte, nei, vær du trygg, en sunken skjekte med 3 tønner bygg, er båen som bærer deg nu. Den joget minne og halvglemt dålig et slyn over lordens trekk. Han kjente matrosen som lå i bønn og gråt i kne på korvettens dekk. Da skrek Terjeviken, «Att mitt du holdt i din hånd og slapp det for ros. Et øyeblikk nu, og gjengjeld er blått er voldt.» Da var det den engelske stormann stolt bøyde kne for den norske ros. Men Terje stod støttet på årets skaft. Hans øye var gitt gilt og vilt. Hans hår flommet,
Da skrev han, du seilte i mag på din store korvett. Jeg rodde min ringe båt. Jeg trellet for mine til døden trett. Du tok deres brød, og det falt deg så lett å håne med en bitter gråt. Din rike lady er lys som et bord. Hennes hånd er som silke fin. Min hustrus hånd, den er grov og hår, men hun var jo allikevel min. Ditt barn har gullhår med øyne blå som en liten vår herres gjest. Mitt barn er intet å akte på. Hun var gudbedelig, mager og grå, som fattigfolk barn er flest. Men nå er det gjengjeldens time som slår. Til nå skal du friste en stund. Som vel kommer opp i de mange år, som bøyde min nakke og blekte mitt hår, og senkte min lykke på grunn. Barnet han grep og svinte det fritt, med det venstre om legens liv. Tilbake, min lord, et eneste skritt, og det koster deg barn og liv. Til sprang sto britten til kamp på ny, men armen var veg og matt. Hans ånde blønte, hans øyne sky. Hans hår erkjentes for første gry, ble grått på en eneste natt. Men Terjes panne var klarhet og fred. Hans bringe gikk friskt og stilt. Ærbødig løftet han barnet ned og kysste deres hender mildt. Han åndet som løft fra et fengselvelv. Hans stemme gikk rolig og jevnt. Nå er Terje Vinken igjen seg selv. En til nå gikk mitt blod som en stenet elv. For jeg måtte ha hevn. I mange år i pistolens valg gjorde mitt hjerte sykt. Deretter lå jeg i heiens halv og så i blåd utsikt. Nå er det over. Vi to er kvitt. Min skyld er for en med svik. Jeg ga alt jeg hadde, du tok opp mitt. Og krev om du tror du har urett litt, vår Herre som skapte meg slik. Da dagningen lyste var hver mann frelst. Båten lå vel i havn. Men nattens saga tøv de dog helst. Dog vidt for å Terjes navn. Drømmende uverskyldig grå feide en stormnatt vekk. Men Terje var atter så rak som få. Den nakke der krøktes i dag han lå i kne på korvettens dekk. Lorden kom og mi lady med. Og alle med dem. De rystet hans hånd til farvel og Guds fred, da de sto i hans ringe hjem. De taket for frelsen da stormen brøk, for frelsen fra sjøgang og skjær. Men Terje, han strøk over barnets svep. Nei, den som frelste da verste knep, det var nok den lille der. Da jakten dreide om hestenes sund, den heiste det norske flagg. Litt lenger vest var den på en skumkløtt grunn, der ga den det glatte lag. Da tindret en tåre i Terjes blikk, da han stirret fra heien ut. Stort har jeg mistet, men stort jeg fikk. Best var det kan hende, det gikk så det gikk. Så får du ha takk da, Gud. Siden jeg så ham en enkel gang, han lå med brygga med fisk. Hans hår var hvitt, men han lo og sang og var som en ung og frisk. Til pikene hadde han kjent som i ord, han spøkte med byens børn. Han svingte sin vesten og sprang ombord. Så heiste han fokken og hjem han for i solskinn. Den gamle øl.
Den fjerde kirke, der står en grav. Den lå på en hver halvplatt. Den var ikke skjøttet, var sjunken og lav. Men var det sorte brett. Der sto Terje Vigen med hvitmalt skrift samt året han hvile fant. Han laddes på solvær og vinders vift. Derfor er græset så stift og stritt, men med ville blomstrer iblant. Men med ville blomstrer iblant. Tusen takk. Jeg sliter nok med bare å huske den korte eksistensliturgien, mens du har memorert hele, alle de versene her. Det helt utrolig. Og fantastisk at vi, ja, fantastisk at jeg aldri hørt ditt selv hele i sin helhet. Så det var utrolig fint. Tusen takk til deg. Vi har en liten oppmerksomhet her. Vi har en sånn skjønnsikkekopp med San Francisco et vaffelhjerte på. Og så har vi litt nonstop og litt melksjokolade og fiberbrød. Det var bedre enn nonster. Og så må Maria også få en liten pose nonstop da. Som har gjort det du også har gjort. Tusen takk. Fantastisk. Ja, takk for besøket. Og folk må bare sitte og kose seg litt og gå i gjetord. Man sier et ord, ja, til Olav her. Men tusen takk, fantastisk. Ja, helt tøtt. Åh, jeg er ferdig. Ja. Nei, jeg er ferdig også, jeg har satt meg. Det var hyggelig å være her og se så mange kjente. Forresten, det var ikke så mange kjente som det var i gamle dager, men mine barn er konfirmert her, og mine tre barn. Så jeg har hatt mye kontakt med Sjømannskirken. Maria, Stein, ja, og Lars. Takk alle sammen.